Velkommen til Broken Picture Phone, en vakker tegnekonkurranse på paint-nivå. Og i dag så leverer vi veldig godt på legendefronten her. Jeg introduserer Norges OG Grandmaster-youtuber Lasse Gjertsen. Hallo, jeg var jævlig tidlig ute på YouTube, laget voldelige tegnefilmer. Nå jobber jeg på barnetv. Og en litt nyere monsterhit av en duo, som akkurat rundet 1 million abonnenter. Martina og Hansi fra Nerdforge. Hei! Hey. Takk for at du fikk være med. På en gang selv være litt sosial med andre mennesker. Det er hyggelig. Ikke så ofte. Vanligvis har vi bare nede i kjellene. Har dere funnet en plass der dere skal henge opp plaketten? Nei, det er et godt spørsmål egentlig. Vi har også, nå holdt jeg på å si, noen som ikke har plaketter, men du har vel en plakett, Christer? Altså, den henger der. Nice. Kanskje jeg kan henge opp noe en million om 10 år. Som vanlig, jeg, Christer og Emilie. Hallo, er dere klare? Ja! Jonas føler jeg har vært litt slem mot i noen introer tidligere, men du er jo en legende du også, Jonas. En slags. Alle skriver en setning hver. Spillet sender den setningen videre til en annen i gjengen, som skal illustrere den setningen. Så sender spillet kun tegningen videre til neste person, som skal skrive hva det er, og så videre og så videre. Alle klare? Oh yeah! Yes. Da knekker vi. Ja. Da er vi ferdige å tegne. Ble det vakkert? Det var veldig mye rart. Det var ekstremt overraskende å få mye av det dere hadde skrevet. Jeg blir veldig spent på resultatet. Jeg er sykt spent. Sånn jeg tolka det, så er det en av de drøyere rundene på lenge. Tror det, ja. Vi starter øverst. Christer skriver: fingrene mine ser ut som små mark og tror Pikachu vil spise dem. Den var helt... Sånn, den fikk jeg etter hvert. Det var jævlig å tegne til, altså. Dette ble tolket på følgende måte. Behold my masterpiece. Jeg får sånn salad finger vibes. Ja, veldig. Men ser du som Pikachu er med litt sånn der? Nei! Jeg har slappe fingrene dine. Vi går videre. Dette ble tolket av Emilie som: en fyr spør om Pikachu vil ha en håndfull meitemark. Pretty nice. Yes. Hold oh. Nice. Det er ganske bra, faktisk. Ja, det var ganske on, ass. Mistenker at jeg fikk resultatet fra denne neste tegningen. Det var Lasse. Wow! Holy wow. Shit! Det var dritbra. Ja, det er heftig, ass. Det er, litt, det er en mørk Pikachu. Det er mye ondskap i den Pikachuen der. Det var sånn her å spørre om en håndfull meitemark hørte så veldig narkomant ut, liksom. Så det er, ja. Det er veldig gøy. Jeg tolket det litt i samme retning. Narkojarle fra Åpen Post. Det blir meitemark til svartøyd Pokémon. Ja, Martina. Der, ja. Jeg gikk rett tilbake til Pikachu. Jeg liker at det er en mark. Hva skjer med øynene til Pikachu her? Jeg vet ikke. Og munnen, for den saks skyld. Det ser sånn riktig ut. Jeg prøvde å gå litt for sånn sjokkt Pikachu-face. Ja, det er lydelig. Mer eller mindre veldig. Denne måtte jeg tolke. Denne her skrev jeg så sent at det hadde vært så mye snakk om drøyhet, så jeg tror jeg hadde liksom drøyhet i hodet da jeg tolket den. Da går vi videre. Man mater trisk Pikachu med Pikachus egen penis. Åh, jeg skulle ønske det var videre. Lasse, kan ikke du tegne neste tegn på den? Gjerne. Veldig bra. Da ser vi på neste bok som Martina har introdusert. En rik brennmanet kjøper en dyr og fin bil. Oh. Det var kjempelett å tegne til, Martina. Vær så god. Vi ser på første tegning. Den ble sendt over gangen. Det var jo skikkelig bra. Flotte dyr og fine biler der, altså. Ja, veldig. Det hjulene er jo litt like mine hjul. Ja, det er en stil som går igjen i spillet her. Ja, sykkelhjul. Vi gleder oss til tolkningen som leveres av Jonas. En brennmanet med monokkel kjøper seg Pixar Cars på DVD. Du gjetta brennmanet. Jeg anser det som en suksess for min del. Emilie tegner. Ja, jeg er fornøyd med bilen, da. Veldig fint. Ja, det er veldig. Veldig, veldig god DVD. Vi ser tolkningen som jeg leverer. En flott blekspill kjøper barnefilm på utenlandsk valuta.
kan jeg fort bare tørke noe piss inn og driver den og drar senga seg rundt over alt her, og jeg er redd for at den skal dra det i pisset. Det går veldig fort. Nå går det kameraet mitt til helvete igjen nå. Det passer bra det. Hvorfor blir det for varmt da? Hvorfor har du ikke bygget det kameraet bedre da? And I'm back. Er kameraet overopphetet? Ja, så jævlig jo. Kan ikke du, Lasse, tegne en kjapp tegning til meg litt senere da, av deg selv, som jeg kan legge inn i tilfelle ditt kamera ramler ut? Jo, det kan jeg gjøre. Det kan jeg gjøre. Takk. Da ser vi på denne tegningen. Krister. Oi, Krister! Wow! Du er jo på. Det var så fin. Bra shading. Altså. Thank you. Hva er Dixie? Det er... Kul! Den utenlandske valutaen her gikk til yen, faktisk. Det var det. Wow! På neste. En swag rosa blekksprut med kinesiske penger som biter på Disney-krok. Kommentar på bransjen der. Jeg skulle si, det her er en satire på høyt nivå. Ja. Vi går på neste bok fra Hansi, som skriver «En katt spiser maten sin, men blir skremt av en snikende agurk». Og dette ble sendt videre til Lasse. Wow! Ok. Herregud. Ja, det er derfor det tok så lang tid, da. Ikke sant? Ja, men det skjønner jeg. Velbrukt tid. Dette ble tolket av Martina. En katt som blir overfalt av en agurk når den skal prøve å spise. Og denne ble tegnet av Jonas. Wow! Den var veldig bra. Fin! Ja, Daven, jeg merker jeg ble fornøyd med alt skrytet der. Bare skryt mer. Herregud, det er så pent, ass. Veldig bra. Den var flott å høre. Skumle fingre på agurken. Ja, litt sånn stivaktig. Denne gikk videre til meg. En ond drapspikkel angriper katten til Krister. Ja, den er god. Ikke dra familien din i det her. Ikke dra. Stakka lille. Nå bæsjer han. Og det er dårlig katt. Dyr er ikke min beste side. Gråtende katt, det er det. Trist. Ja. Hva har du sagt, Jonas? Bæsjer Otto? Ja, da bæsja da. Snuser han litt på bæsjen sin. Da går en lang og god tur med han etter dette. Men denne gikk vel rett da til Krister. Et drap i et parallelt univers med humanoid agurker og snakkende katter. Nydelig, nydelig. Dritt på. Neste bok skrives av Emilie. Deg som spiller Broken Picture Phone. Wow, meta, fuck. Alle, ok. Ja, så spent hvem som fikk han da. Først. Det var Martina. Yeah. Oi, denne skal ha et rart sted. Close enough. Det er sånn liksom 90-talls reklame for internett og sånt. Ja. Jeg kommer videre til. Nerdforge lager tidens video, skriver Krister. Og denne fikk jeg. Wow. Oi. Oi, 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 det brukte jeg mye tid på. Og så er det jo Jonas da, sitt fjes, som har blitt lagt på. Åja! Nå ser jeg det. Vi går videre. Dette tolkes av Lasse. Martina dreper Øystein Sunde og lager en maske av. Øystein. Er det bare til Øystein Sunde, Jonas? Ja, kanskje det. Du får en generasjon. Og avslutningen på dette klasset ble Martina stabber trubadur Hans Jørgen i hodet mens han synger for det. Veldig bra. Sirkelen er sluttet. Ja, det var gøy. Til Lasses bok. Gamle folk som slåss med hverandre med dildoer. Ja, yes. Fann da den. Ja, den er spennende. Hvem kommer den? Jeg åpner den. Ja, det er en dobbelt dildo. Det ser litt ut som hun røyker en bong, egentlig. Ja. Så dette kan gå mange veier. Vi ser hvor du endte opp. Emilie skriver den årlige gigadildo-fighten på gamle.
Livsstilende. Jeg tror dette potensielt er det verste jeg noensinne har tegnet. Det der er kunst. Ja, det er det beste. Så glad han er. Tror du ikke å begynne å selge prints av den her, faktisk? Ja, det er helt mye. Tolket av Jonas, to pensjonister fekter med enorme dildoer med knæsjefarge. Ja, jeg har ikke plass til R-en, er dere? Tema er ekstremt konsistent gjennom her. Ja, det driter seg. Ja. Uff, nå lukter det hundebæsja din, ass. Wow! Oi! Nice! Sjukt. Nesten samme fargen på dildoen også. Wow! Det er knæsjefargen jeg kjenner til. Ja, det er knæsje. Du har fått med de blodårene på. Ja. Ja, ja, ja. Impressive. Det er utrolig imponerende. Vakkert. Og helt til slutt, to eldre herrer slår hverandre med flabrende silikondildoer. Malerisk sagt, flabrende silikondildoer. Vi går videre til Jonas sin bok. Christer Larsen som endelig får en mild plakk for pistol shrimps. Veldig rolig og dempet fra min side i dag. Jeg sleit litt med tennene. Jeg ser meg selv, jeg. Veldig bra. Veldig bra. Christer har endelig fått en mil blankett og er kjempeglad, skriver Martina. Du kjente meg igjen. Det er bra. Ja, det er veldig fornøyd med. Takk. Og Christer. Wow! Happy. Christer. Not bad. Ja, fikk du dårlig tid på håret eller noe? Nei, Jonas. Jeg bare... Det var godt. Det er et kunstig valg. Veldig tid på de stjernene. Hansi skriver, en kar som er overly excited for sin en mil plakk. Ja, for det her er, som sagt av en kar som ikke synes det er noe stress å få en mil plakk. Oh no. Da tar jeg over og bytter hovedpersonen. Det skulle være en sånn Zelda-kiste som liksom lyser opp. Ah, det er det, ja. Jeg trodde det var bunnen av genseren bare. Ja. Mann med eksploderende genser. Ja, det var mitt forsøk på Hansi, men det gikk jo ikke så veldig bra. Synes du ikke var så gært, jeg? Hansi har blitt primat. Wow! Herlig. Vi går på siste bok før Jonas kan tørke bort hundebæs på stuegulvet sitt. Det er min bok. Otto, hunden til Jonas, har gjort som ulven i Rødhette og drept han. Oi. Oh no. Nice bruk av mojo. Jeg glemte rødhette-delen. Åh, veldig søt. Og dette ble tolket av Christer. Hun spiste kroppen min, men har dårlig samvittighet. Og dette ble tegnet av Tanti. Den lille gråtende dyr. Så spiser Jonas, men angrer litt. Ja, tilbake! Ja, det var litt gøy at det gikk tilbake, faktisk. Ja, det var bra gjettet, holde skitt. Takk. Og siste tegning i denne boka. Åh! Herregud, så søt! Veldig, veldig søt. Takk. Veldig bra. Jeg gleder meg til han er ferdig med biteperioden sin. Ja. Jonas, han har blitt bort på valgen sin. Yes. Og det er alle fett. Wow. Det ser ut som en absurd fortelling. Tema her er gråtende dyr og gigadildoer. Det var Broken Picture Phone for i dag. Tusen takk til alle som ble med. Lasse Gjertsen, Hansi og Martina fra Nerdforge og Jonas. Vi ses neste gang. Hvem har du lyst til å ha med på Broken Picture Phone fremover? Si bra. Vi snakkes. Ciao. Jeg har grappet at jeg tar fra. Ciao.